Hei, jeg heter Per-Olav Sørensen. Jeg norrbagge, og jeg regissør av The Playlist. Fan, får dig att tro att jag är intresserad av gratis musik. Jo, jag vill snacka med dig för att jag vet. Musik kan inte vara gratis. Nej, men lyssna, om du bara... Nej! Jag startade research och manus hösten 2019. Och vi jobbat i ett år med fel manus. Vi skrev det konventionellt. Vi skrev det med alla karaktärerna till stede hela tiden. Och det blev väldigt svårt att få till. Så i november 2020 så sa jag let's throw away this script. Och så började vi på nytt. Men det var inte random. Det var slik att vi hade gjort research och alla karaktärerna, alla människorna vi snackat med, de gjorde eller hade olika narrativ. De fortalte om de samme tingene på ulike måter. De hadde ulike opplevelser av samme situasjon. Så da tenkte vi, ok, la oss gjøre det all the way. La oss fortelle ekstremt subjektivt fra en og en karakter, og se hva det all adds up in the end. Når vi begynte å skrive slik, med et ekstremt subjektivt fokus, så begynte det ting å skje. Mange små ting da som endrer seg. For eksempel en scene i scenen hvor noen kaster en computer på fortauet. Men i vår versjon så det to forskjellige mennesker som plukker den opp. Fordi deres forståelse av situasjonen var ulik. Så det ga oss mange utfordringer, men det ga oss også mange fine muligheter. Så i sum, vi brukte lang tid på å finne det, men når vi fant det, så var det en stor inspirasjon å fortelle med seks ulike innfallsvinkler. Nei, jeg tror ikke det. For det første så lager vi jo en fiksjon av disse menneskene som lever i dag. Det er vår versjon av dem. Så jeg tror ikke det finnes noen begrensninger. Det finnes mange muligheter. Det finnes mange veier å gå. Men veien vi ønsker å gå, det er jo basert på research og undersøkelser og intervjuer og til slutt en kunstnerisk valg. Men i utgangspunktet, nei, jeg vil si at vi kan gjøre det meste. Absolutt. Jeg tror når vi tok valgene som var et subjektivt syn inn, så var det lett å si at det er inspired by. Vi måtte gjøre disse episodene også visuelt ulikt. Scenografien er ulik, graden er ulik, kamera er ulikt. Så det å gå helt inn i den subjektive biten av det, det var veldig befriende. Ja, det er helt umulig å gjøre historien av Spotify uten å ha med en artist eller en musiker. Men vi vil jo ikke ha med 30 millioner av dem. Vi velger å ha en fiktiv karakter som er mange ulike artister. Vi snakket med mange svenske artister som var en del av startupen også på 2005, 2006, 2007 og 2008. Og artister i dag som har sitt eget forhold til Spotify. Så det vi gjør med vår artist er vel på en måte å gi artisten en stemme, og særlig da i episode nummer 6. Men artisten vår har også en annen funksjon, og det er jo at artisten kommer fra samme sted som Daniel Ek i vår historie, fra Rågsved utenfor Stockholm, hvor det er to karrierelinjer. Den ene som hadde talentet på musikk, og den andre som hadde talentet på tech. Og så ser vi hva som har hendt med dem. Og det synes jeg er et fint dramatisk element. Men man ser jo først denne artistens fulle funksjon i episode nummer 6. Det er der hun måtte tre fram. Men helt umulig å gjøre denne historien her uten en artist på intervju. Ja, jeg synes ikke vi har spekulert så mye. Det er slik at Spotify har vært gjenstand for diskusjoner i underhuset i England. Det har kommet brev til Spotify fra senatet i USA. Så det vi tenker er, hva er det Spotify kan være om noen år? Og siden markedsandelen for Spotify allerede i dag er 35%+, så nærmer de seg et globalt monopol på strømming av musikk. Og det er i noen land lov, og i andre land ikke lov. Så det å
problematisere hva det måtte bety for artister, for musikkindustrien i seg selv, det kjenner vi ganske naturlig. Da det premiere på The Playlist. Husk å se den på Netflix. Jeg tror vi har gjort et godt forsøk på å fortelle historien bak hvordan Spotify ble til.